I dag vi ute på bygda igjen, som vanlig. Vi har reist til Østfold. Nærmere bestemt Skjeberg. Vi skal ut og treffe Raymond og Ida, som driver med melk. Vi skal treffe kollega Sivert, som skal ta oss med på et spennende fjøsbesøk. Dette her gleder meg til. Ja, kjære seere. Sola skinner. Vi i Østfold, nærmere bestemt Skjeberg. Vi skal på besøk til Raymond og Ida som står bak meg her. Har med meg Sivert fra Fjøssystemet Sør. Vi skal slå av en liten prat om alt det spennende som rører seg på garden her. Veldig kjekt at vi fikk lov å komme på besøk, Raymond og Ida, og her Sivert. Morgen. Ida, ja. Jeg har hørt rykter om at det du som fjøsmester her på garden. Ja, det jeg som går mest i fjøs i hvert fall. Ja. Og Raymond, hva gjør du? Ja, da blir jeg visegutt, ja da. Visegutt, ja. Det ikke helt tilfeldig at vi har stilt oss opp bak hel røys med fine traktorer her. Det bedrives litt sånn mange sysleri på garden. Ja, det gjør det. Så det har blitt et sånn naturlig valg egentlig, at Ida tar seg mye i fjøset, og så driver jeg med en del annet. Ja. Tør du si litt om alt det andre du driver med? Altså på landbrukssiden så er det jo egentlig alt av leiekjøring fra såing, sprøyting, gjødsling, tresking. Og så er det på vinteren er det mye vintervedlikehold da. Snøbrøyting og pluss at vi driver en del med kantslott og feying og ja, det ja. Som hører til. Og Ida, du nevnte før vi gikk bort til traktorene her. Den er ikke helt liten, denne her sidige kjeften med disse traktorene. Nei, det er det jo ikke. Det ble jo litt større enn vi hadde planlagt. Så det er vel 19 enheter som er ute og kjører om vinteren i hvert fall. Så da blir det jo ikke så mye hjemme. Og så sier han jo alltid at det er bare litt hektisk akkurat nå. Det er midt i sesongen. Og da sier jeg, ja, men du har et kvarter mellom hver sesong, så da er det travelt. Det er fint, det er fint. Og så, Sivert, min kollega i Fjøssystemet Sør. Du er jo den som er rundt og planlegger fjøs, og etter hvert selger og leverer utstyr, og har vært med på mange sånne prosjekter som vi skal inn og se på her i dag. Hva er det som er ekstra spesielt med dette fjøset som Raymond og Ida har satt opp? Nei, her er det jo en kollektor som er satt inn. Og det er jo en gjødselrobot som løser veldig mye for oss da, i forhold til ombygginger og kostnadsspørsmål flere steder. Og her så løste de det problemet at dere ligger jo så å si i sjøen. Jeg skjønte det var et par meter forskjell, så det er vanskelig å lage kjeller. Og kollektor trenger ikke kjeller, så det var en fin løsning her. Veldig bra, veldig bra. Si litt om gassdrifta. Vi er veldig nørder i denne kanalen her, så vi lurer jo litt på antall dekar og melkekvote og ja. Det som er greia her er at gården her er jo i utgangspunktet alt for liten til å ha det fjøset. Vi har ikke grunnlag til å dyrke fôr nok egentlig. Den er på 94 mål, så det er jo ikke stort, men vi leier jo i tillegg rett i overkant av 750 mål. Så da dyrker vi gras til det vi trenger, og beiter har vi grunn nok av. Og så dyrker vi korn på resten. Så det blir jo et fint vekstskifte da, med gras og korn. Og foreløpig så har vi ikke jo brukt noe andre, sett på noen andre fôrmidler heller, men på sikt så kanskje vi tenker det. Og inne i fjøset, Ida? Litt om melkeproduksjonen. Ja, der har vi har ligget på oss til 32 melkekyr. Jeg er vel beregnet at vi skal ha 37 årsdyr. Men det er jo et plasseffektivt fjøs, så vi har mest mulig dyr på den plassen vi kan ha. Da. Grunnkvota er på 200 og rett i underkant av 270 tonn. Vi jobber litt med i forholdstallet så har vi litt ambisjoner om at vi tror vel kanskje at det forholdstallet kommer til å endre seg enda en gang eller to i løpet av sesongen, så vi sikta vel allerede nå inn på kanskje å
prøve å nærme oss 300 tonn i hvert fall. Og fjøset, du sa det var en plasseffektiv, kompakt løsning her inne. Sånn vitale mål på fjøset? Ja, det på 730 kvadrat. Og der hadde vi jo mange løsninger at og fram før vi på en måte landet litt. Da. Med litt god rådgivning fra fjøssystemer. Så vi hadde jo noen ønsker om hvordan det her skulle være, og så får du noen sånne tips fra siden, da. At det kanskje ikke det var den mest fornuftige, sånn som at vi hadde lyst på mye større fôrsentral og ikke var tenkt at vi skulle ha kalver sånn som vi plasserte dem til slutt. Og summa summarum så synes jo vi at vi har klart å få mest mulig dyr, for det er jo i målestokken i området her, så er det jo, det er jo veldig, det er mange ganske store fjøs. Så det er jo et lite fjøs i området her, sånn sett. Men tilpasset den garen fjøset står på? Ja, rett og slett. Ja. Jeg har lyst inn å se dette her fjøset, så jeg foreslår at vi går inn. Ja. Du får vise vei, Ida. Ja. Raimond, nå har vi flyttet oss inn i fjøset, og som vi snakket om ute, det er en kompakt og plasseffektiv løsning her. Kan ikke du fortelle litt om hvordan dere tenkte når dere planla dette fjøset her? Jo. Vi hadde, som sagt, hadde vi et ønske eller en plan, så for oss hvordan dette kunne bli. Men så etter møter og drodling fram og tilbake, da, så er det jo noe med det å høre på dem som har bygd fjøs og dem som har erfaringer. Så vi endte jo med en kollektorløsning for å spare kostnaden til møkkakjeller, for det første. Og det har jo med det at når vi bor så tett på havflata, så er det begrenset hvor mye vi kunne gå ned. Det sydøstre hjørnet i fjøset ligger 257 over havflata, altså innvendig gulv er 257 over havflata. Så, og da blir det noen ting du må ta hensyn til. Så, og den synes vi har fungert bra etter en tid nå. Og da kom jo den løsningen selv. Vi visste jo ikke at det var fornuftig å ha en kom foran robot, for eksempel. Eller spalteplass foran robot. Mm. Og så kom dette med kalve, hvordan vi skulle stalle opp kalvene, om det skulle være på dypstrø, eller om det skulle være liggespalt, eller hva det skulle være. Så da ble det jo en spalteløsning der borte også, med en liten kom under. Og da er det støpt ned i gulvet da et 350 mm rør, ifra den lille kommen hos kalvene, som har da selvfall ut i denne kommen. Og så er det tilsvarende rør herifra ut i pumpekommen. Og den er rett på utsiden av veggen her? Den er rett på utsiden av veggen. Ja. Og så blir gjødsela pumpa ifra den utvendige. Ut på andre siden, der står den store rund utvendig kom. Ja. Vi ønsket ikke å ha møkkakommen mellom fjøset og bolighuset, da. Vi ville ha den. Da kom en veldig fint i le av fjøs og redskapshuset, egentlig. Så det har fungert egentlig veldig bra. Det var jo litt skepsis til det røret fra kalvekommen. Altså tørrere møkk. Selvfall, de ville jo egentlig i utgangspunktet ha ventiler. Men vi prøvde noe uten, så tenkte vi at det blir det for gærlig, så får vi tilsette vann. Det har vi gjort en gang. Ja. Og så var det en ting som jeg la merke til når jeg gikk inn i løsdriften her. Jeg gjorde sånn, og så tenkte jeg, her er det gummimatt der. Men det er det ikke. Nei. Det er jo et støpt gulv som er rullet med pigrulle. Ja. Men når jeg ser på kyrene og hvordan de beveger seg her, så ser det ut som de beveger seg ganske naturlig og fint. Ja. Rundt på gulvet. Det er ikke glatt. Nei. Nå skal vi flytte oss, for nå kommer det et vidunder her. Og det vidunderet som akkurat passerte oss her, Sivert, en Leli kollektor. Si litt om hvordan den jobber her i fjøset.
Ja, du ser jo her han akkurat har gått. Den skyver jo ikke møkka, men som dere merker, den suger opp med et vakuum. Og så nå så jeg at den funksjonen ikke var slått på, men han kan også legge ut vann. Ja. Som har jo med seg en kapasitet på 340 liter, så han suger opp. Og her er vel, du har 32 melkeanstyr, så her er kapasiteten veldig god. Så vi har mer muligheter. Dere nevnte jo litt fordeler i stad, med kostnaden selvfølgelig, og med at det ikke var lett å bygge kjeller. Men den gjør jo jobber jo litt annet enn et kjettingtrekk for eksempel. Men du får veldig god klauvhelse av det her. Og det har jo nå kjørt, var det et år det hadde kjørt? Ja. Og du kan jo si litt om det da. Har du sett noe på? Vi har jo hatt 3 klauvskjæringer i det nye fjøset. Mm. Og kan ikke se noe skader i det hele tatt. Så det er klart at den er med på å holde det tørt og fint i fjøset. Ja. Og så er det jo du, Ida, som er den som styrer her i fjøset. Si litt om de rutene som kollektoren har her. Ja, vi har jo mulighet til å legge inn forskjellige dyreruter. Og da kan vi sette opp der det er mest trøkk. Der går den oftere. Ja. Og så passer vi jo på at den ikke går på fôrbrett da, akkurat når vi fôrer, for eksempel. Sånn at ikke vi ikke gjørs på å kjøre der som kuen er. Og sånn så rett bak liggebåsen, langs fôrbrettet, der kjører han litt oftere? Ja, ja, det gjør det. Sånn at når kua går opp i båsen, så er det tørrere bein? Mm. Ja. Det er jo litt som Sivert sier, at det er jo veldig god kapasitet på den. Ja. Så det at vi har valgt å kjøre den ofte, det er jo fordi at vi har mulighet til det da. Mm. Men jeg tror nok at det er lønnsomt på sikt. Sånn. Ja, både klev og djur og ja, ja, hele den biten der, så ja. Så sa du det, Sivert, at han har en kapasitet på var det rundt 300 liter? 340 liter. 340 liter. Han kan fylle seg opp med 70 liter vann, ja, med 2 belger. Ja. Og så når han fyller på med møkk, så kjører han ut med vann igjen. Da. Men den møkka må han jo kvitte seg med en plass. Den hamner jo i et eget avlukke her. Ja. Der pumper den ikke ut, han slipper jo bare vakuumproppen. Og så er det i løpet av 2 minutter, så er den tom. Mm. Og så skal han fylle seg opp med vann og strøm igjen, da, hvis det er en god. Ja. Så er det jo, det blir kjørtegang alt sammen, med form av at du har mulighet til å justere. Ja. Det er sånn som dere, hvis du ser at her skal den gå 2 ganger ekstra. Det er jo må kjøre seg gang, ja, som hvilket annet fjøs. Og desto mer han får gått og mer erfaring, desto bedre blir jo. Og etter hvert så tenker vi ikke mer over den. Og det er det som er målet da. At det skal bare være rent og hyggelig. Og så men så tenker jeg at dette er jo en maskin som surrer og går. Du, som surrer og går. Og den når den virker fint, Ida, ja, så er det ikke sikkert du tenker så mye over at den går. Nei, men det har jo hendt at dere har glemt å skru den på og sånn. Ja. Etter at jeg har for eksempel hatt besøk av dyrlegen. Og da ser jeg jo hvor mye han egentlig gjør ellers. Ja. Det er en sånn usynlig hjelper som man ikke legger så mye merke til. Som man merker jo først når han ikke går. Ja. Ja. Så har vi jo serviceavtale, så de sjekker den opp 2 ganger i året for oss. Dere kan jo kjøre den anmeldt også? Ja, det kan vi også. Og da ser du på en måte, han jobber jo litt hele tiden. Ja. Han går jo rundt noen timer. Nå kommer krabaten tilbake. Ja. Da ser du veldig godt skille da, hvor han har vært og ikke. Du ser at dyra bryr seg ikke sånn alt for mye. Nei, de er vant til å leve med den. For det sa du litt om, Ida, når vi snakket her ute før vi gikk inn. Jeg har jo kjøpt inn en del dyr i besetningen her som ikke er vant med den her. Ja, da er de ganske så skrettende når den kommer kjørende. Men det tar ikke veldig lang tid før de har blitt vant igjen. Men ja, den blir jo møkkete når den kjører ut i her. Og så de gangene jeg da vasker den, da er den plutselig skummel igjen. Ja. Uvant med rein kollektor. Men det som er
Han går jo helt opp til kalvene. Ja, han krysser fôrbrettet i enden. Ja. Ja. Fordelen med det er at kalvene allerede fra de er 2 måneder, så blir de vant inn. Så det, vi merker jo det når vi flytter dem nedover, og når de kommer til inseminasjonsalder, og når de kvinene da kommer ut i kuavdelingen, så er de på en måte vant inn. Da. Ja. Det er en veldig fordel. Så de som er født og oppvokst med den, de bryr seg ikke i hele tatt. Nei. Veldig bra. Skal vi gå litt videre og kikke? Ja. Sivert, vi har sett Lely Discovery Collector i full sving her, i et helt nytt fjøs. Og det er jo klart det er enkelt å planlegge for den når han har helt blanke ark. Ja, det... Men jeg tenker jo at dette her er jo en maskin som passer i eksisterende fjøs også. Den har reddet oss en god del, eller flere ganger, i eksisterende fjøs. Selvfølgelig ombygging og kommainstier og sånne kjeller som vi snakket om tidligere. Men der vi ser at skrapanleggene begynner å bli gamle, ja, og det må byttes ut, så er jo prisene sånn at det lar seg også gjøre med litt ombygging og få inn disse. Og på sikt også er nok det en god økonomi i det, å få det over på en sånn. Du må jo... Den har høydebegrensninger og bredder. Så, men noen steder så lar det seg å skjære opp overganger og få senka den ned. Så slipper du den overgangen. Så vi har så lenge for å tegne opp og ha en god plan på det, så er det absolutt mulig å sette inn det ganske mange steder. Altså. Ja, for med denne her krabaten her, så får han jo tatt hele gangarealet som kua går på. Alt sånn. Da er det ingen steder. Du skal fortsatt dra ut av båsen, det må du jo gjøre. Men der dyra går, ja. Og så har vi noen begrensninger, sant? Vi er litt på høyden. Vi må passere under grinner. Ja. Det må man ta høyde for. Du ser det godt her. Og så er det han skal snu. Ja. Og så er det litt med høydeforskjell her. Han klarer litt stigning, men ikke for mye. Han klarer også, sånn som her, en liten overgang. Det klarer han, men han klatrer ikke opp i båsen. Da. Så hvis han bare har en god plan og lager god nok plass til kollektoren, ja, så er det ganske utrolig hva fjøsen klarer å gjøre rent. Absolutt, og når vi er inne på sånn prosjekt, så tegner vi jo som regel alt opp, og det blir kjørt ned for simulering, sånn test der om det her vi i praksis går. Så vi prøver ikke å sette ut en kollektor der det ikke går heller. Og det får meg til å tenke på når du ser en simulering, for det er jo ikke bare tegning og simulering en gjør her. Vi lager jo en ganske detaljert kalkulasjon av arealet og ruter og... Du måtte sjekke at han har nok kapasitet. Det er viktig med det. Han har nok tid til å gjøre rent. Ja, og antall turer og ruter. Og litt med noen steder har vi også dratt inn når de skal fôre, sånn at det er ledig med båsene. Og vi prøver å tenke på alt da, før vi setter den inn. Og så er det jo viktig sånn så her, da, at brukeren er aktiv og gjør lokale tilpasninger. Ja. Det er jo, gjødsel er jo alltid en utfordring, uansett hvordan vi vender på det. Men det har gått veldig, veldig bra, og vi har jo sett at du skal følge litt med på hva du fôrer med. Du skal ikke, han tar jo ikke halm, litt sånne ting. Så, den løser mer enn den skaper, den løser mer problemer enn den skaper problemer. Og så er vi i et fjøs med mekanisk ventilasjon. Ja. Det er tett golv, sant? Skulle vi forvente at her var det mer fjøslukt. Mm. Men her er det frisk og fin luft. Veldig fin. Så det er imponerende hvor godt den der karen jobber i dette fjøset her. Ja, nei, du ser jo det, og det er jo rent og fint her. Og det var liksom som Ida sa i sted. Et skrapanlegg, eller om det er kollektor, så skal du ikke stå lenger før du merker det. Og når du går hele tiden og ikke tenker over det, da er det bra. Absolutt. Jeg så noe spennende borte i hjørnet her.
Jeg tror Ida står og venter på oss der borte. Skal vi bort og titte litt på kalvene? Går og kikker på det. Ja. Da, Ida, har vi flyttet oss inn i kalveavdelingen din. Mm. Veldig tillitsfulle kalver her. Ja. Bruker mye tid oppi her. Oppi her er det mye. Ja. Jeg tror man har igjen for å tilbringe tid med dyra, da. For roligere dyr. Så har jeg hørt rykter om at alle har navn. Alle har navn. Så dette er Harald. Det er Harald, og dette her er? Solveig. Solveig. Veldig tillitsfull og fin. Jeg la jo merke til det når vi gikk forbi her i stad, at her i dag gjør du alt rett. Jeg prøver. For du har gjort noen grep her, for det har ikke vært sånn alltid oppi denne bingen her. Nei, det har det jo ikke vært. Vi har jo spalt og gummimatter. De her kalvene drikker så mye melk, så det ble utfordringen med at det ble bløtt. Og de lå oppi der det var bløtt, så selv om jeg måka to ganger om dagen, så klarte jeg ikke å holde det tørt. Og da var det bare gummimatter og strø til å begynne med? Ja, det var det. Og så gjorde du noe helt genialt oppi bingene her. Du tok i bruk helt moderne teknologi. En fjøl. Ja. Og så la du halm bakom. Ja. Og her er det en god, djup seng. Så kalvene ligger tørt og godt. Ja, og de storkoser seg oppi der. Og selv om jeg brukte halm litt før, så bruker jeg mye mindre halm nå, og de har det til her. Enkelt. Veldig enkelt. Og veldig trivelig, og det ser vi på kalvene. Blanke og fine, og vokser godt. Vokser veldig godt. Og det er jo fordi at du har ditt eget system på kalvefôringa, Ida. Ja. Fortell litt om hvordan du gjør dette her fra kalven er født og til den er kommet hit. Ja, da får de lov til å gå med mora si i 5 dager. Fri tilgang på råmelk. Så flytter jeg dem over her, og da er det en dag med tåteflaske først, for å vende dem til smokk. For det er ikke så lett å gå rett fra jur til kalvedrikkeautomat. Og da er det rett på automaten etterpå. Fri tilgang på melk de første 35 dagene. Og da har de tilgang på 2 liter hver andre time. Og så sa du noe om her, at du har enkelte kalver her. Det var sånn helt vanvittige mengder med melk de tar opp. Ja, da er det borti 20 liter melk i døgnet. 20 liter melk i døgnet? Ja. Ja. Og det går bra? Det går veldig bra. Jeg sliter ikke med noe dårlig magre ingenting, så lenge de er vant til det. Ja. Og vi kjører nå kun på sprayfo og melkepulver. Da er det melkepulver, og så er det bra fôr, ja. Og tørt tøy. Ja. Og tørr halm. Og da tørr halm, da blir det fine kalver. Ja, og så mye, mye kos da. Ja, det må til. Den melkeautomaten, har du hatt den siden fjøset var helt nytt? Ja. Ja, det kjøpte vi, og det tenker jeg det er det, kanskje den aller beste investeringen vi har gjort. For da behøver vi ikke å stresse med tidspunkt i forhold til når kalvene skal ha mat. Og den rengjør seg selv, så jeg spyler over og holder det rent, men den vasker jo, automaten vasker av seg selv. Ja. Og så snakker vi litt om hvor mange kalver som kommer i måneden og i løpet av et år her. Nå er det en god gjeng i disse to bingene her som er født nå i desember, og ganske nylig. Men sånn ellers i året, Ida, hvordan fordeler kalvingene seg? Nei, vi har jo jevn kalving over hele året, og skal i utgangspunktet ha 3 i snitt i måneden. Mm. Teori og praksis er jo litt forskjellig, så det hoper seg opp litt innimellom. Men i utgangspunktet skal vi ha kalver hele tiden. Ja, og nå er det, skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 5 oppi her. Mm. Også i nabobingen er det tilsvarende? Ja. Ja. Så da er det 10 kalver på disse to bingene. Mm. En dobbel drikkeautomat som de går på. Ja. Er det greit, tenker du det går fint å introdusere
yngre når det er litt eldre kalver oppi her? Når du har litt sånn spredd kalving gjennom året? Ja, det er jo, det blir jo det minste i den bingen her. Og har ganske rolig dyr og ser an hvilke kalver jeg tar ut. Så når de er blitt litt større enn dette her, da går de videre til neste binge, og så er det alltid de yngste som er her. Ja, det er det. Dette er et veldig enkelt tiltak i binger som har gummimatter, strødd tett liggepall, et trefjøl, tørr og fin halm. Det går ikke så store mengder. Gir et veldig fint og godt miljø for kalvene. Ja, absolutt. Den beste starten på livet. Ja. Og det er jo noe som vi snakker mye om dagen, at det å ha en holdbar ku, det starter her. Så dette her var veldig fint å se, Ida. Bra. Ja, da har vi vært på en fantastisk fin runde i fjøset her. Jeg vil si tusen takk, Raymond, for at vi fikk lov å være med oss og se. Takk til deg også, Ida. Og til deg, Sivert. Takk for at du ble med. Og så må vi ønske dere lykke til. Takk for det. Og til deg som ser på Fjøssystemer sin YouTube-kanal, gå inn og trykk liker, følg. Her kommer det masse spennende filmer fra Fjøssystemer. Så her er det bare å henge på.